Hei! Nå er jeg på biblioteket, og jeg tenkte at jeg skulle prøve å finne drømmetypen. Skal vi se om jeg kan få hjelp til det her på biblioteket. Skal vi se. Kanskje jeg skal begynne å åpne en nettleser på PC-en, kanskje. Kanskje det kan hjelpe meg. Skal vi se. Jeg vet jo ikke om biblioteket kan hjelpe meg med sånne ting, men skal vi se nå. Å ja, nå kommer vi opp i Hallingdalsbiblioteket. Ok, her står det noe søk i samlinger. Ok, kanskje de har en sånn samling med drømmetype her på biblioteket. Hvor skjer nå? Oi! Her er det faktisk en bok som heter Drømmetypen. Den vil jeg lese. Skal vi se. Men hvordan finner jeg den? Den skal være på Ål bibliotek. Og så skal den være tilgjengelig, står det. Det betyr at den skal være på hylla da. Den er ikke utlånt. Og så står det her, hylle. Barnebøker. Og så står det SCH. SCH. Jeg vet jo at de tenker alfabetisk her på biblioteket, så da må det bety at S og C og H er liksom riktige bokstaver. Kan det være fordi forfatteren heter Kjersti Skien og begynner på SCH på etternavnet? Ja, jeg prøver å huske det. SCH. Også barnebøker. Må jeg finne barneavdelingen først da. Hvordan kan barneavdelingen være? Der begynner det på A. Så. Dette er voksenbøker. Dette er voksenbøker. Ok. Må jeg se om jeg finner noe annet. Kan det være barnebøker her? Her ser det ut som kanskje litt mer sånn barnevennlige bøker. Å nei, dette var ungdomsavdelingen. Da må jeg kanskje gå litt inn i den andre delen. Lokale. Skal vi se. Kan det være noen ting her? Barneavdeling. Yes! Da har jeg barnebøkene her. Der var ikke barnebøkene, det var filmet. Her er barnebøkene. Lett å lese. Ok. Jeg tror kanskje du ville stått hvis det var en lettlest bok. Det var jo ikke det. Der står det dobbelt V. Og V. Ok, her går en bakvei fra. P. Jeg skulle på S. Skal vi se. R. Ok. S, det er S. Oi, skal vi se. Og så var det først S, og så var det C og H. Her er det, skal vi se, hun heter Sager, det er S-A. Og C kommer etter A. Skal vi se, her er det fremdeles A. A. S-C. Hva er det en som står på? R er den som er helt. S-C-H. Det er den! Drømmetypen. Der fant jeg den.